Jeg vil få ønske dere en god morgen og velkommen til seminar. Mitt navn er Hedvig Bergem, og jeg jobber i avdeling for regelverk og tilsyn her i NOKUT. Dette er det fjerde og siste digitale seminaret i denne seminarrekken som vi har hatt nå hver onsdag i september. Disse webinarene er åpne for alle som er interessert i kvalitetsarbeid i høyere utdanning, men hovedmålgruppen er de institusjonene som NOKUT skal føre tilsyn med i 2023 og 2024, og det vil si de uakkrediterte høyskolene. Hensikten med disse webinarene er at dere som skal under tilsyn får belyst de kravene til systematisk kvalitetsarbeid som dere skal dokumentere at dere oppfyller, og som NOKUT ved de sakkyndige komiteene skal vurdere dere på. I dagens seminar skal vi ta for oss studietilsynsforskriften paragraf 416, som sier at resultater fra kvalitetsarbeidet skal inngå i kunnskapsgrunnlaget ved vurdering og strategisk utvikling av institusjonens samlede studieportefølje. Det er altså det sjette leddet i studietilsynsforskriften paragraf 4.1, eller det vi kaller kapittel 4, som omhandler krav til det systematiske kvalitetsarbeidet. Men hva innebærer det at institusjonen skal bruke resultater fra kvalitetsarbeidet ved vurdering og strategisk utvikling av den samlede studieporteføljen? Og hvordan tilpasser man de strategiske vurderingene til porteføljer med ulik størrelse og ikke minst varierende bredde? Disse problemstillingene skal vi få belyst gjennom fire ulike innlegg i dag og en påfølgende spørsmålsrunde. Programmet har dere sikkert sett allerede på våre nettsider, men jeg vil gjenta kort. Vi begynner med et innlegg fra min kollega Eva Refsdal, som også jobber i avdeling for regelverk og tilsyn her i NOKUT. Så har vi en runde med erfaringsutveksling med tre innledere fra sektoren. Først får vi et innlegg fra en stor breddehøyskole, nemlig Høyskolen Kristiania. Deretter fra en mindre vitenskapelig høyskole, Norges Handelshøyskole. Og til slutt fra en relativt liten høyskole, som er Ansgar Høyskole. Og så vil jeg gjøre dere oppmerksom på at vi har gjort en liten endring i programmet, det vil si at pausen som vi har lagt inn er flyttet til ca. 9.40, altså etter innlegget fra Høyskolen Kristiania. Så vet dere det. Og til dere som ønsker tilgang til presentasjonene som innlederne holder, altså powerpointene deres, så vil disse bli sendt ut på e-post i etterkant av seminaret. Og vi gjør også opptak av presentasjonene som vil bli gjort tilgjengelig på nett i løpet av høsten. Etter at vi har hørt de tre representantene fra sektoren, så vil jeg ta en liten runde med alle de fire innlederne, hvor vi får høre om de har noen tanker om hverandres innlegg, om de har gjort seg noen refleksjoner underveis når de har hørt på hverandre. Og til slutt i seminaret, og det er ikke bare helt til slutt, vi har satt av ganske god tid til det, så har vi en spørsmålsrunde, hvor dere som både ser på og hører på, kan stille spørsmål til innlederne våre. Og vi ønsker jo selvsagt at dere skal bidra. Vi bruker jo denne webinarfunksjonen i Zoom, og det betyr at hverken jeg eller de andre innlederne ser dere, og dere ser bare oss her i studio. Og det betyr at vi ønsker at dere skal bruke den Q&A-funksjonen i Zoom til å stille spørsmål. Og det kan dere gjøre fortløpende når dere hører innleggene via den lille boksen som heter Q&A. Og det er til stor hjelp for oss hvis dere er tydelige på hvilke av innlederne dere stiller spørsmål til. Og har dere for eksempel et spørsmål til min kollega Eva, så skriver dere Eva kolon, også det spørsmålet som dere vil stille til henne. Når vi er ferdig med den innledende runden med spørsmål som jeg stiller til innlederne, så vil jeg ta frem spørsmålene fra dere. Og som sagt, så har vi satt av ganske god tid til dette, så jeg håper at dere ikke nøler med å sende inn de spørsmålene dere måtte ha lyst til å stille, og ingen spørsmål er dumme. Vi i NOKUT som står bak denne seminarrekken er jo veldig interessert i å høre hva slags utbytte dere har hatt av webinarene, så i god NOKUT-ånd så ønsker vi selvfølgelig å evaluere webinarene, slik at vi kan gjøre det enda litt bedre neste gang. Så derfor så vil vi sende dere et evalueringsskjema på e-post i dag, som vi håper at dere tar dere tid til å svare på. Og dersom dere har ønsker eller forslag til tema for nye seminarer på et senere tidspunkt, så håper vi også at dere tar kontakt med oss og gjør oss oppmerksom på det.
Men nå det på tide å introdusere dagens første innleder. Første kvinne ut som sagt, min kollega Eva Refsdal, som seniorrådgiver her i NOKUT i avdeling for regelverk og tilsyn. Eva har en doktorgrad i oversettelsestudier, og før hun begynte i NOKUT var hun førstelektor i spansk ved Universitetet i Oslo. I NOKUT jobber Eva primært med tilsyn med kvalitetsarbeid i høyere utdanning og fagområdeakkreditering ved fagskoler. Eva skal innlede dagens seminar og snakke om strategisk porteføljestyring av ulike studieporteføljer med utgangspunkt i de kravene som institusjonene skal dokumentere under tilsyn. Så vær så god, Eva. Tusen takk, Hedvig. Ja, da vi kommet til det siste seminaret i rekka, og vi skal også ta for oss det sjette og siste kravet til institusjonens systematiske kvalitetsarbeid i studietilsynsforskriften. Og det lyder som følger, jeg repeterer. Resultatet fra kvalitetsarbeidet skal inngå i kunnskapsgrunnlaget ved vurdering og strategisk utvikling av institusjonens samlede studieportefølje. Og jeg stopper litt opp her og bryter ned ordlyden. Først så ser vi på resultatet fra kvalitetsarbeidet. Det forskriften viser til her, det altså de resultatene som dere har analysert dere fram til, og som vi snakket om på seminaret i forrige uke, i forbindelse med ledd 5. Og som dere husker, så var de resultatene basert på innhentet data fra relevante kilder, jf. Ledd 4. Så kommer vi til vurdering. Unnskyld. Her gir forskriften oss ingen krav til form på vurderinga, og som så mye annet som vi har snakket om i seminarene, så vil nok både form, dimensionering og frekvens avhenge av kontekst og institusjonelle særtrekk hos dere. Det viktige at det en sammenheng mellom de resultatene dere kommer fram til, og de vurderingene dere gjør av studietilbudene deres. Det neste punktet strategisk utvikling. Det går ut på at når dere planlegger hvilke studietilbud dere skal tilby, om porteføljen skal utvides, reduseres eller endres, så må denne planleggingen ikke bare være basert på forhold som for eksempel økonomiske faktorer, robusthet eller konkurranse med andre institusjoner. Dere må også ta med de resultatene dere har kommet fram til gjennom kvalitetsarbeidet når dere diskuterer utviklingen av porteføljen. Og her det også naturlig at den sakkyndige komiteen leser vurderingene og den strategiske utviklingen av porteføljen opp mot de overordnede strategiske planene som dere har lagt for institusjonen. Så kommer vi til det siste punktet, nemlig institusjonens samlede studieportefølje. Det sånn at de kravene som står i studietilsynsforskriften, de gjelder jo for alle høyere utdanningsinstitusjoner, uansett størrelse, og det gjelder også ledd 6. Men når det sagt, så vi jo selvsagt klar over at ikke alle institusjonene har en stor og bred portefølje. Noen har kanskje ett eller to studietilbud, og heller ingen planer om å endre eller utvide porteføljen. Og i slike tilfeller der institusjonen bare har ett studietilbud, og ingen planer om å starte opp nye, så vil det være naturlig å tenke at utvikling av det ene studietilbudet og utvikling av høyskolens profil nærmest to sider av samme sak. Men likevel så det viktig at dere viser at dere bruker resultatene fra kvalitetsarbeidet når dere vurderer hvordan porteføljen, enten den stor eller liten, skal se ut i fremtiden. Vi tar fram veilederen igjen og ser hva det står der. Kravet slår fast at resultatet fra kvalitetsarbeidet skal inngå i kunnskapsgrunnlaget ved vurdering og strategisk utvikling av institusjonens samlede studieportefølje. Resultater betyr i denne sammenhengen den oppdaterte kunnskapen som institusjonen har om ulike dimensjoner ved utdanningens kvalitet. Det avgjørende at institusjonen gjør nytte av informasjonen den henter inn,
og vurdere hvilke resultater som relevante å ta med I kunnskapsgrunnlaget. I vurderingen av dette kravet så vil de sakkyndige komiteene se på hvilke resultater og hvilke innspill institusjonen tar med når den vurderer porteføljen. Og det selvfølgelig naturlig at institusjonene også legger til grunn andre hensyn enn resultatene fra kvalitetsarbeidet. For eksempel krav som kommer fra eier eller behov som finnes I arbeidslivet. Men når det sagt, så kan både kandidatundersøkelser og ulike spørreundersøkelser som går ut fra dere til næringer som ansetter deres kandidater være viktige kilder, og slike undersøkelser jo også en del av kvalitetsarbeidet. Samtidig så vil de sakkyndige også se kravet I sammenheng med institusjonens formål og strategi. Og som det står I veilederen, så vil det også være naturlig at format og hyppighet på vurdering og strategisk utvikling, at det varierer ut fra størrelsen på studieporteføljen, på institusjonens strategiske mål og andre særtrekk ved institusjonen. Men det som avgjørende her, det at institusjonen gjør nytte av den informasjonen den henter inn, til faktisk å utvikle studieporteføljen, og at ledelsen har en god dialog med både fagmiljøene, med styret og med eksterne interessenter, som for eksempel arbeidslivet. Siden vi kommet til det siste seminaret, og det siste kravet I studietilsynsforskriftens kapittel 4, så tenkte jeg ta en liten oppsummering, som også viser sammenhengen mellom ledd 1-6. De kravene som ligger I kapittel 4 har en naturlig progresjon, de henger sammen og følger av hverandre. Og vi I NOKUT pleier å sammenligne den prosessen med et forskningsprosjekt eller et utviklingsarbeid. For å utføre et forsknings- eller utviklingsprosjekt så må man ha et mål, man må vite hva man skal gjøre. Og det sier vi tilsvarer ledd 1 som omhandler at kvalitetsarbeidet skal være forankret I en strategi. Så må man sikre samarbeid og forankring og en god prosjektplan. Og det tilsvarer ledd 2 at kvalitetsarbeidet skal være forankret I styre og ledelse. Og at det skal være en kvalitetskultur ved institusjonen. Det husker dere sikkert at vi snakket om for 2 uker siden. Videre så det viktig å tenke godt igjennom teori, metode og etikk I prosjektet. Alt må være I orden. Og det tilsvarer ledd 3, som gjelder systematisk kontroll av alle studietilbud. De av dere som fulgte seminaret om ledd 3 I mai, eller som har sett opptaket nå I ettertid, husker at Med systematisk kontroll så forstår vi det at institusjonen har ordninger for systematisk å kontrollere at alle studietilbud tilfredsstiller de kravene som finnes til studietilbud I studiekvalitetsforskriften og I studietilsynsforskriften. Deretter handler det om å samle inn gode data fra flere ulike og relevante kilder, og om å analysere og bruke disse dataene. Og det var disse 2 punktene som vi snakket om onsdag I forrige uke, da vi tok for oss informasjonsinnhenting fra relevante kilder og bruk av informasjon for å utvikle kvalitet og rette opp I sviktende kvalitet. Til slutt så må vi se hva resultatene I prosjektet skal brukes til, altså se på betydningen av det forsknings- eller utviklingsprosjektet som vi har gjennomført. Det tilsvarer ledd 6, som vi tar for oss I dag. Ja, så kommer vi til spørsmålet, hvordan kan vi dokumentere ledd 6? Her vil jeg jo som vanlig presisere at heller ikke I den sammenhengen her, så sitter vi I NOKUT på noe fasitsvar på hvilke dokumenter dere skal legge fram som bevis I tilsynet. Og det som står på lysarket her, altså saksframlegg og referat fra møter der utviklingen av porteføljen blir drøftet, årsrapporter om studiekvalitet,
handlingsplaner og årshjul, det egentlig bare eksempler som vi ofte ser i forbindelse med tilsyn. Så som sagt, det finnes ingen fastlagte krav til hverken format, frekvens eller hvem i institusjonen som skal vurdere porteføljen. Det heller ikke et krav at institusjonen har prosedyrebeskrivelser i kvalitetssystemet, men det ser vi nok at noen ganger kommer som en anbefaling fra komiteen i de tilfellene der en kan se at det finnes dokumentert praksis, men ingen beskrivelser av prosessene. Som vi også har sagt mange ganger i løpet av denne seminarrekka, så er det viktig at dere tar hensyn til deres institusjons egenart. Derfor vil både dimensjonering og frekvens avhenge av interne forhold hos dere. Tenk at arbeidet med porteføljen skal være hensiktsmessig og strategisk viktig for nettopp deres institusjon. I større institusjoner er det vanlig med kvalitetsrapportering på flere nivå, mens på mindre kan det kanskje holde at dere legger enkeltresultater til grunn for vurderingen dere gjør av porteføljen. En viktig del av kvalitetsarbeidet er nettopp å finne ut hva som er riktig og hensiktsmessig for dere. Men det vi både tror og håper, det er at alle institusjonene har noen stopppunkter underveis, der dere diskuterer hva som skal skje med studietilbudene deres fremover. Kan dere fortsette som før? Må noe endres? Må noen studietilbud legges ned? Kanskje fører vurderingene til at dere bestemmer dere for å starte opp med et nytt studietilbud? Så kort fortalt, vi snakker om møtepunkter der dere kommer frem til hvilke studietilbud dere skal ha opptak til neste studieår, og der dere forbereder kommende studieår. Og dette her, det er det viktig at dere viser og dokumenterer at dere har sånne møtepunkter, ikke bare fordi NOKUT kommer på tilsyn, men også fordi det er viktig for den institusjonelle hukommelsen hos dere. Ja, nå er jeg jo sikker på at de tre representantene fra sektoren som vi skal høre etter meg har mange gode eksempler på hvordan de jobber med porteføljen sin. Men her har jeg bare tatt med tre utdrag fra de tre tilsynsrapportene vi publiserte i vår. Det er altså Ansgar Høgskole først, som Øyvind Skjegstad representerer i dag. Og så er det Fjellhaug Internasjonale Høgskole, som vi hørte fra på det første nettseminaret. Og Lovisenberg Diakonale Høgskole, som vi hørte fra sist. Og her ser vi at de tre institusjonene har litt variert kunnskapsgrunnlag når de vurderer sine porteføljer, nettopp fordi de er ulike institusjoner med ulike særtrekk. Men det vi også ser er at alle tar resultatet fra kvalitetsarbeidet med i vurderingene. Så vil jeg også minne dere om at både disse tre tilsynsrapportene og alle de som har kommet før ligger offentlig tilgjengelig på NOKUTs nettsider. Det kan være mye å lære av hvordan andre institusjoner driver sitt kvalitetsarbeid, og se hva og hvordan de sakkyndige komiteene har vurdert de ni kravene til systematisk kvalitetsarbeid ved andre institusjoner tidligere. Et annet tips er jo også å se på andre institusjoners hjemmesider, og se hva de skriver om sitt kvalitetsarbeid. Jeg vet at de tre som vi skal høre etterpå, de har mye informasjon som ligger åpent tilgjengelig på sine nettsider. Men det dere må huske på da, det er jo at dere må passe på at det som fungerer for noen institusjoner ikke nødvendigvis fungerer like bra hos andre. Så ha dimensjonering og frekvens i mente, og tenk på hva som er hensiktsmessig for akkurat dere. Ja, til slutt så har jeg noen spørsmål til refleksjon som vanlig, som dere kan ta med dere tilbake til institusjonen og diskutere. Hvilket kunnskapsgrunnlag bruker vi når vi vurderer vår studieportefølje?
Når gjør vi vurderinger om strategisk utvikling av vår portefølje, og hvem det som deltar i disse vurderingene? Det var det jeg hadde i dag. Så still gjerne spørsmål hvis det noe dere lurer på. Tusen takk, Eva. Hvis dere har spørsmål til Eva, så still det gjerne i den Q&A-funksjonen, og det kan dere også gjøre fortløpende gjennom hele seminaret til alle våre innledere. Da skal vi gå videre til neste innleder, som Ingvild Andersen Helseth. Hun den første representanten fra sektoren i dag, og Ingvild utdannet sosialantropolog ved Universitetet i Oslo, og har mange års erfaring fra NOKUT før hun gikk til Høgskolen Kristiania for ett år siden. Ingvild leder i dag avdeling for programinnovasjon og prosjektstøtte ved Høgskolen Kristiania, og den avdelingen har ansvar for eller bidrar inn i prosesser knyttet til utvikling, evaluering, revidering og utfasing av studieprogrammer. Så nå gleder vi oss til å høre mer fra deg, Ingvild. Vær så god. Takk for det. Jeg tenkte å si noe først litt kort om Kristiania, som en bakgrunn og kontekst for det jeg sier videre om porteføljestyring. Deretter så tar jeg for meg ulike kilder til endringer i studieprogrammer og i studieporteføljen, prosess for endringer og revisjon av studieprogrammer. Så skal jeg si litt om det vi kaller programinnovasjon, altså utvikling av nye studieprogrammer. Og til slutt litt mer i dybden om hvordan vi foretar strategiske vurderinger når det kommer til porteføljen. Kristiania en ganske stor institusjon. Vi har rundt 80 studieprogrammer, 17 000 studenter, campus i Oslo, med flere steder i Oslo. Vi har campus i Bergen, og vi har også en god andel nettstudenter. Vi har en bredde i fagområder. Jeg har listet noen av dem her. Det inkluderer ledelse, organisasjon, markedsføring, kommunikasjon, informatikk, helsevitenskap, innovasjon og kunstfag. Og disse fagområdene har vi organisert i fire fagavdelinger, eller såkalte schools. Og misjonen til Kristiania er å gi flest mulig anledning til utdanning i et livslangt læringsperspektiv, og til det beste for samfunnet. Så har vi en ambisjon om å bli universitet, et arbeidslivsuniversitet, om ikke så alt for mange år. Og det gjør jo at det er viktig for oss å kombinere det vi gjør knyttet til kvalitet og øvrige strategiske hensyn. Og det er utgangspunktet for oss, ikke noen motsetning i det. Høy internasjonal kvalitet i utdanning er en forutsetning for å bli universitet. Så den fanen har vi med oss inn på veien mot å bli universitet. Vi har videre en ganske dynamisk studieportefølje. Den har vokst ganske mye, for vi som institusjon har vokst mye gjennom fusjon med andre institusjoner og gjennom vekst og innovasjon i studieprogrammer hos oss. Så går jeg over til den årlige kvalitetsrapporteringen, som jo en måte å monitorere studieporteføljen og studieprogrammene på, og en kilde til endringer. Hvert år så rapporteres det på høyskolens kvalitetsindikatorer. De sammensatt av nasjonale styringsparameter, forskningskrav og et utvalg selvvalgte kvalitetsindikatorer knyttet til 8. kvalitetsområder. Kvalitetsrapporteringen begynner hos studieprogramleder, og studieprogramleders rapport går til dekanen, som skriver sin kvalitetsrapport. Dekanen da leder for en school. Og så går den rapporten igjen inn i institusjonens overordnede
kvalitetsrapport som behandles i alle ledergrupper og i styret. Og på ulike steder i denne kvalitetsrapporteringen kan det jo avdekkes forhold som gjør at man ønsker å endre på enkeltprogrammer eller man ser utfordringer i større deler av porteføljen. Og hvordan vi følger det opp kommer straks tilbake til. Vi gjennomfører periodisk programevaluering av våre studieprogram med en syklus på omtrent 4 år. Og vi evaluerer faglig beslektede programmer samtidig. Og i praksis har det blitt sånn at alle studieprogrammer ved en skole eller en fagavdeling har gjennomgått evaluering 1 år, og så går vi videre til neste skoleår etterpå. Og i evalueringen så tar vi utgangspunkt i studietilsynsforskriften, og skole- og studieprogramledere har anledning til å velge også ytterligere kvalitetsområder som de vil fokusere på i evalueringen ut fra hva de har behov for. I år, fra oss som drifter evalueringen, så forsøker vi å legge til rette for et økt fokus på porteføljestyring og utvikling i måten vi gjennomfører denne evalueringen på. Og der er vi fortsatt litt i utforskende fase. Vi ser på muligheter både for å gjøre oppsummeringer på tvers av de enkeltvise rapportene som kommer per studieprogram, workshops med fagmiljø og med dekanat og så videre i etterkant da, at vi har evaluert et program. Vi bruker et eksternt panel, så representant fra arbeidslivet, representant fra et universitet eller en høyskole og studenter som går igjennom og gir en anbefaling til slutt om programmet bør fortsette omtrent som før, om det bør skje endringer. Så er det også mulighet til å anbefale nedleggelse av programmet, og det har vi ikke sett så langt da. Disse programvise rapportene går til dekanen, og de legges også frem for høyskoleledelsen. Så denne årlige kvalitetsrapporteringen, periodisk programevaluering for de som har det aktuelle året, sammen med andre hensyn, som kan være kvalitetsmessige hensyn, men også lønnsomhetsmessige hensyn, markedsmessige hensyn, inngår da i kildegrunnlaget for dekanen, når dekanen skal foreslå programmer for revisjon eller igangsette endringer. Hvis det er mindre endringer, så gjøres det i forbindelse med årlig kvalitetssikring av programbeskrivelser. Hvis det er forhold som man ønsker å endre på, som er av vesentlig art, for eksempel endring i overordnet læringsutbytte, at man vil bytte ut emne, bytte rekkefølge, lignende, så kaller vi det en revisjon, og da må dekanene fremme for høyskoleledelsen, det er det som er HL i den tredje firkanten her, hvilke programmer de ønsker å revidere. Og det gjør alle dekanene til samme, til et fast felles tidspunkt hvert år. Og det gjør det mulig for høyskoleledelsen å få et helhetlig blikk på større endringer i porteføljen. Og de kan også se om det er noen forhold som går igjen, som man kanskje bør adressere, ikke programvis, men også overordnet. Høyskoleledelsen de vedtar hvilke revisjoner som skal settes i gang, det vi kaller revisjonslista, og så kan revisjonsarbeidet da begynne i fagmiljøene med støtte fra administrasjonen frem mot fastsatte frister for kvalitetssikring. Så litt om programinnovasjon, utvikling av nye studieprogrammer. Her ønsker vi på Kristiania å være spesielt gode. Vi ønsker å kunne møte arbeidslivets behov raskt, og ha smidige men gode prosesser som gjør at det ikke går så lang tid fra idé til studieprogrammet kan lanseres. Og vi utvikler flere nye programmer hvert år. Det gjør vi gjennom en sentralt koordinert prosess på tvers av skoles, fra idéutvikling til akkreditering, enten internt eller hos NOKUT da.
för de programmen som vi själv kan akkreditera, så bachelornivå som akkrediterat högskola och masterprogrammer som faller in under fullmakten. Fagområdet till doktorgradsprogrammen våra. De kan vi akkreditera själv. Där brukar vi omtrent 2 år från idé till lansering. Så brukar vi lite längre tid på de masterprogrammen som går till NOKUT. Så är det flera stopppunkter under vägen som jag ville träcka fram ett särskilt viktigt stopppunkt i utvecklingen av nya studieprogrammer i denna sammanhängen. Och det är ett litet stycke ut i utvecklingen av ett nytt program. Så ska de som är ansvariga för att utveckla programmet lägga fram ett beslutningsunderlag för högskoleledelsen som handlar om flera förhåll, både på bakgrunden för programmet, målgruppe och så vidare, men inte minst strategisk viktighet, vilket potential som finns i potentiella studenter och arbetsmarknaden, lönsamhet. Vi vill ha fagmiljö på plats och en god förankring till FoU och konstnärlig utvecklingsarbete tidigt. Både i utvecklingen av nya programmer, revision av existerande och också utfasning nedläggelse av programmer så benytter vi oss av en matrise. Självklart samman med annan dokumentation och kvalitetssäkringsschleifer, men jag tänkte att träcka fram denna matrisen här. Vi ser på axeln uppover så har vi lönsamhet. Och där har vi utvecklat några modeller som ska ge oss ganska god svar på huruvida ett program är lönsamt eller inte. Vi är ju en privat stiftelse så vi är avhängiga av att det går runt. Så har vi bortover strategisk viktighet och kvalitet. Det bör ju vara en god balanse i studieportföljen som helhet eller allra helst så bör studieportföljen att lena sig mot den översta gröna ruta här. Och det är programmer som är lönsamma, viktiga, goda. Programmer hvor vi ser att vi bör sätta in resurser för att satsa och styrka ytterligare. Så bör det vara ett begränsat antal i de gula rutorna. Den gula överst till vänster, den är programmer som värderas och ger god lönsamhet, men de är inte innanför de fagområdena vi önskar att vara starkast på. Det kan självklart vara gott att ha någon sådana programmer för att finansiera andra satsningar. Men de bör inte bli för många. Då sprider vi oss på något tynt utöver både sån fagområdemässig, kanske kvalitetsmässig och så marknadsföringsmässig. Så här behöver vi värdera om det är något vi kan göra för att knyta programmet tättare till övrig portfölj. Och då gärna självklart utan att gå allt för mycket på bekostning av lönsamheten i det. Den gula rutan nederst till höger, där placerar vi programmer som vi värderar har stor strategisk betydning, men som träcker lönsamheten ned. Och som det står så måste vi ju begränsa antalet av dessa för att andra programmer ska kunna finansiera dem. Så har vi de röda, de är varken strategiskt viktiga eller lönsamma. Och programmer som hamnar i denna kategorin, de bör vi ju då definitivt se närmare på och få ta grepp med eller också avvikla. Det var mitt inlägg. Se fram till de övriga inläggen och spørsmål efter det igen. Tack. Tack ska du ha, Ingvild. Vi lovet jo dere en pause efter inlägget till Ingvild, så før vi går vidare till nästa så tar vi en 5 minuters pause slik att dere räcker en kort bensträck och fyller på kaffekoppen. Det blir bara 5 minuter så jag hoppas det är tillbaka när vi startar upp igen här 09:40. Då ses vi.
Da klokken 09.41, så da starter vi som lovet. Da håper jeg alle tilbake etter pausen igjen, for nå skal vi slippe løs neste mann, som Kjetil Sudman Larsen fra Norges Handelshøyskole. Kjetil har en mastergrad i sammenlignende politikk fra Universitetet i Bergen, og han har jobbet ved Norges Handelshøyskole i snart 15 år i ulike stillinger. Nå leder han seksjon for utdanningskvalitet, som blant annet jobber med kvalitetsutvikling, programadministrasjon, akkreditering og mye annet. Så ordet ditt, Kjetil. Takk for det. Jeg skal også sette vårt arbeid i en kontekst, for det tenker jeg veldig viktig i den sammenheng. Og så har jeg kostet på meg et lite spørsmålstegn om vi driver med strategisk porteføljestyring, men jeg tror svaret gitt da. Men skal også komme noen eksempler på hvordan vi jobber, dele noen av noe som kanskje kan være noen av våre største utfordringer rundt porteføljestyring, og også noe om hvordan vi prøver å komme rundt de. Vi en vitenskapelig høyskole, etablert i 1936. Vi har ca. 3600 studenter og 430 ansatte. Vi har tilbud på alle nivåer, bachelor, master og PhD. Og så har vi, i hvert fall for å være en statlig institusjon, en relativt stor etter- og videreutdanningsportefølje. Så er vi medlem av en europeisk universitetsallianse som heter Engage EU, som er viktig for oss. Og så, som vi skal komme litt tilbake til også, så er vi ikke bare akkreditert av NOKUT, men vi er kjempeglad i akkrediteringer og har jobbet oss fram til det som på handelshøyskolespråket kalles en triple crown akkreditering med EQUIS, AMBA og AACSB. Her vår studieportefølje på fulltidsstudiene. Den ikke så stor. Vi har et bachelorprogram, og så har vi et stort masterprogram, master økonomi og administrasjon, og de to til sammen jo da denne siviløkonomutdanningen. Så har vi en master i regnskap og revisjon, og så har vi PhD. Og så, her har vi NHHs studieportefølje i 1972. Da hadde vi siviløkonom, så hadde vi høyere revisorstudium, som ja, et slags annet navn på master i regnskap og revisjon, og så hadde vi høyere avdelingsstudie og doktor og ekon, i stedet for PhD. Og da kan man jo tenke at vi helt har glemt dette kravet i forskriften, men jeg mener jo virkelig at vi holder på med det likevel. Og det første jo at jeg valgte jo disse årstallene litt strategisk for å få fram mitt lille retoriske poeng. Men det andre at det mange programmer som ikke opprettet underveis, som jo definitivt også strategisk porteføljestyring. Og så det litt som Eva var inne på her, en mulighet fordi med veldig stabil portefølje, at vi driver mye strategisk styring av porteføljen innenfor programmene våre. Og det det siste som jeg skal si mest om i dag. Og et eksempel som ble veldig tydelig fant vi egentlig i den sakkyndige komiteen som var og hadde tilsyn med oss i tilsynsrunden i 2018. Og de jo nettopp inne på dette, at som vitenskapelig høyskole, som på en måte har en misjon innenfor siviløkonomutdanningen, så foregår det i liten grad opprettelse og nedleggelse, og at endringene skjer innenfor eksisterende program. Og de trekker også fram et eksempel, som altså dette master i regnskap og revisjonsprogrammet som vi har hatt i Bergen siden en eller annen gang på 60-tallet, hvis jeg husker riktig. Men hvor denne kontinuerlige overvåkningen, vi jo en handelshøyskole, så alle her veldig glad i tall, spesielt ledelsen, det må vi si, så vi rapporterer mye, og vi rapporterer oppover. Og vi følger nøye med på tallene våre. Og,
Og når disse tallene begynte å vise en nedgang i spesielt Oslo-markedet, som viktig, der det mange store bedrifter og regnskaps- og revisjonsbedrifter, så endte vi opp med å opprette rett og slett et regnskaps- og revisjonsprogram også i Oslo for å kunne tilby våre, eller ja, de kandidatene også vårt program. Og man kan også se på en måte hvordan komiteen kunne følge hvordan det dukte opp i rapporter, møtereferat og førte fram til, til en endring. Og så er det sånn at denne masterøkonomiadministrasjonen, den har jo 9 profiler, som vi kaller de, eller spesialiseringer. Og der ble jo den siste opprettet i år, og den siste nedlagt i fjor. Bare for å vise noe av det som foregår. Og så er det jo sånn at vi har veldig få program, og her kommer jo konteksten inn. Vi har veldig tett kontakt mellom programlederne, prorektor, kvalitetsadministrasjonen, altså min seksjon, de som jobber opp mot administrativ støtte til programmene, og vi har mange målepunkter og mye diskusjon. Så hos oss så møter alle programlederne møter med prorektor fast minst annenhver uke gjennom året. Så vi har en helt annen porteføljestyring underveis enn de store institusjonene noen gang vil ha. Og det betyr at disse porteføljediskusjonene kan egentlig dukke opp når som helst. Den MRR-evalueringen dukket ikke opp i samband med en programevaluering, men når vi kommer til programevalueringene, som også skjer minimum hvert 5. år, så vil du alltid få en porteføljediskusjon innad i studieprogrammet. På spesialiseringsnivå. Og så er det jo dette med kriteriene våre. Og da har vi en sjekkliste som brukes både med reakkreditering i forbindelse med programevalueringen, men også hvis et fagmiljø ønsker å bygge opp en ny profil, som må dokumentere oppfyllelse av alle forskriftskravene. Og som også på en måte implisitt viser de kriteriene vi bruker for opprettelse og nedleggelse, selv om vi aldri har sagt det er dette og dette og dette som avgjør om du får lov å opprette eller nedlegge, men altså lovkravene ligger i bunn, og så er det noen andre ting. Og da kjenner jeg meg jo veldig igjen i matrisen til Christiania, selv om vi ikke har det økonomiske, sånn i rene penger, så har vi jo ressursbruk og studenttilstrømning og strategitilpassning og kvalitet er jo det vi stadig kommer tilbake til. Altså de andre tingene blir på en måte, alle lovkravene blir på en måte hygienefaktorer, de må være på plass. Alt det skal være på plass, og så når diskusjonen skal tas, så blir det på en måte rekrutteringsgrunnlag og strategisk tilpasning som blir der avgjørelsene tas. Så har vi jo, hvor er liksom vårt? Vi har en veldig liten portefølje, som sagt. Vi er litt kanskje et offer for vår egen suksess. Bachelorgraden vår har vært det mest søkte studium i samordnet opptak i 12 av de siste 18 årene, og de andre var det nest mest søkte. Og masterdelen vår rekrutterer jo 90% av våre egne bachelorstudenter, de som ikke går videre til utlandet, og et eller annet sted mellom 300 og 400 eksterne masterstudenter, som er blant de flinkeste på økonomiadministrasjon på andre læresteder. Og så er det sånn at vi opererer allerede på makskapasitet. Vi har ikke plass til flere studenter på campus. Så det er klart at hvert nytt tilbud skal vurderes opp mot noe som fungerer veldig, veldig bra, og hvor kandidatene får jobb med høy lønn og stor ettertraktelse. Så det er ikke lett, men det fører jo til at vi stadig vekk lurer på, evner vi oss i tide når ting faktisk skjer? Og det andre er jo om vi allerede har valgt bort gull i frykt for å på en måte miste noe godt. Og så er en annen utfordring vi kjenner veldig på, og det er jo litt den
Eva nevnte. For da dette kravet kom i, eller ikke kravet kom i 2018 da, men da vi ble like oppmerksom som resten av sektoren på hva som lå i selvakkrediteringsbegrepet fra NOKUT. Så tror jeg vi, som noen andre mener jeg å se, kanskje glemte dette med noe som funker for oss i vår kontekst. Og den sjekklisten vi har, altså nå holder vi på med en revisjon av systemet, en litt sånn, vi har hatt noen små revisjoner underveis etter 2017, da vi vedtok det forrige, og så har det på en måte blitt justert, men nå er vi litt inn i en større revisjonsfase. Og en av de tingene vi ser er jo at vi har kanskje bygd et slags monster når det kommer til disse sjekklistene våre, og at vi er nødt til å på en måte finne et format som passer mer til at vi har tre studieprogram. Og tett dialog hele veien. Og på den andre siden så er det jo, altså dokumenterbarheten er jo ekstremt viktig, men det kan vi få til også på andre måter enn at det må fylles ut 20 siders rapporter mellom folk som uansett diskuterer porteføljen flere ganger i uka. Så har vi funnet noen måter da å bli litt utfordret på. Det ene er at vi har rett og slett inngått litt sånne forpliktende internasjonale samarbeid i den universitetsalliansen, som innebærer at vi lærer av hverandre og deler emner med hverandre, men også utvikler nye undervisningstilbud sammen. Det utfordrer oss veldig på vår egen portefølje og smalheten den, i tillegg til at vi kan på en måte få litt hjelp i å bredde og supplere porteføljen med gode tilbud, som er liksom tilknyttet det vi gjør, men i randzonen rundt. Og det er jo krevende å lage fellesgrader i Europa, men om noe, så det er litt sånn advarsel, ikke gjør det hvis du ikke er forberedt på å jobbe hardt, men man lærer jo virkelig å elske det norske systemet når man oppdager hva slags systemer mange av våre partnere i utlandet er utsatt for når man skal få akkreditert. Og da er de tre årene som Kristiania nevnte, de er en drøm for flere av institusjonene i samarbeidet vårt. Og det andre er jo, som jeg nevnte først, at vi er veldig glad i akkrediteringer, så vi velger jo frivillig å bli sett i kortene av veldig mange andre. Og disse internasjonale akkrediteringene, de går på et sett mye bredere ut. De er beinharde på om vi er porteføljen vår tilpasset den strategien vi sier vi har. De er langt inne i på en måte å si, ok, hvis dere sier at det er dette dere skal gjøre, hvorfor gjør dere det slik, hvorfor gjør dere sånn, publiserer folk nok, publiserer det riktig. Og det her er en av de måtene vi blir utfordret på. En annen viktig greie med det er jo det at NOH er jo liksom hengt ut som ikke hengt ut, men for mye skryt som liksom ledende på studentmobilitet i Norge. Men sammenlignet med disse internasjonale partnerne vi sammenligner oss med, så får vi jo høre at vi er litt under snittet, og det er i hvert fall ikke noe skryt av. Så det er jo et eller annet med nivået også mellom land som er interessant. Og da får vi også veldig tydelige tilbakemeldinger imellom på porteføljen vår, på hva andre partnere, hva andre handelshøyskoler synes både mangler eller synes er veldig merkelig med vår modell. Og så er det jo sånn at det er ikke alltid at alt de sier er like lurt. Men litt sånn som med peer review av forskningsartikler, så tenker vi jo det at hvis vi jobber med dette her og følger på en måte og tilpasser, så er det på en måte ingen tvil om at vi kommer ut bedre til andre enn en det vi var når vi gikk inn i dette. Så det var litt sånn løst og fast om hvordan vi jobber. Takk. Tusen takk skal du ha, Kjetil. Da er siste mann ut Øyvind Skjegstad fra Ansgar Høgskole. Øyvind har hovedfag i kristendom og har jobbet ved Ansgar Høgskole siden 2001. Han er egentlig faglig ansatt som førstelektor med fagdidaktikk, religion og livssyn som fagfelt. Men han har også hatt lederansvar ved institusjonen, både faglig og studieadministrativt, siden 2009, og er i dag administrasjonsleder ved Ansgar Høgskole.
Ordet ditt, Øyvind. Nå hører ikke vi deg, så du må nok unmute. Sånn, for eksempel. Ble det bedre nå? Ja, så bra. Takk for at jeg får lov å være med på dette. Det har jeg gledet meg til. Og jeg skal si litt om hvordan vi jobber med, det, med studieporteføljestyring her på Ansgar Høgskole. Og jeg skal gjøre som de andre, si litt om kontekst for å prøve å plassere det inn i en sammenheng. Og det er riktig som vi sa at vi er jo en relativt liten høgskole. Vi har tre fagområder. Vi jobber med teologi og interkulturelle studier, vi jobber med psykologi og vi jobber med musikk. Og vi har ca. 350 studenter og opp mot 300 ansatte på høyskolen. Og vi, fordi at det der med størrelse er en viktig faktor, så tenker vi at det der med kompetanse og nærhet, det er en av de tingene som vi liker å profilere her på høyskolen. Så har vi et kvalitetssystem som har fire kvalitetsdimensjoner. Det er mange som har flere enn det, men fordi vi ikke er store, så mener vi at det er en riktig måte å organisere kvalitetsarbeidet på skolen på, med styring, studie, ramme og forskningskvalitet. Og at målet med det er at det skal liksom sikre kvaliteten på alle områder. Og så er det nettopp hvordan dette med porteføljestyring er en del av kvalitetsområdet. Det er liksom det jeg skal fokusere mest på. Og som vi har sett, så er det jo i kravene så er det jo to punkter. Det som heter 415 og 416, som snakker om hvordan du bruker og utnytter de dataene som du får fra kvalitetsarbeidet ditt. Det første er liksom at kunnskapen skal brukes til å utvikle kvaliteten. Og det andre er at resultatene skal inngå i denne vurderingen av porteføljen. Så kunnskapen skal inngå i en kvalitetssløyfe, og resultatene skal inngå i et strategisk arbeid. Jeg har lurt litt på forskjell på kunnskap og resultater, og det er jeg ikke sikker på, men det kan man jo fundere litt på hvis man vil det. Og så har jeg vist den kvalitetssløyfen som vi bruker for paragraf 415. Altså vi lager en årsrapport om utdanningskvalitet hvert år. Ut av den kommer noen forslag til forbedring, både av systemet for kvalitet og av utdanningskvaliteten. Den godkjennes på rette sted, og vi lager en plan, et årshjul for hvordan den skal oppfølges. Og så prøver vi å gjennomføre tiltakene, og så kommer det da nye rapporter nedenfra som lager en ny årsrapport. Så er det et sånn årshjul for hvordan kunnskapen brukes i kvalitetsarbeidet. Så vi hadde jo tilsyn til NOKUT i 2021, og fikk mye god tilbakemelding, og det er vi glad for. Og komiteen skrev blant annet at kvalitetsarbeidet ved Ansgar Høgskole, det er forankret i strategien for høyskolen. Og det kommer til syn gjennom målsettingene i kvalitetsdimensjonen studiekvalitet. Det skal jeg komme tilbake til. Og så sa de at komiteen finner at kvalitetsdimensjonene dekker de vesentlige områdene. Det er vi glad for, det mener vi også. Og så sa de, det er imidlertid ikke tydelig på komiteen hvordan høyskolens arbeid med strategisk porteføljearbeid inngår i kvalitetssikring. Jeg fikk vel litt kjeft akkurat på det punktet. At vi måtte gjøre noe grundig med hvordan det beskrives i kvalitetsarbeidet. Det betyr jo ikke at de ikke så kvalitetsarbeid og studieporteføljestyring, men de så ikke hvordan dette var knyttet til kvalitetssystemet. Og, så dette er jo et punkt som vi nå har jobbet med etter at vi fikk tilbake rapporten fra komiteen, og at systemet ble godkjent. Ja. Høyskolen, som jeg sa, vi er jo ikke så veldig store, så det betyr jo at vi har en ganske oversiktlig organisasjon. Vår høyskolestyre ansetter en rektor, og vi har en ledergruppe som består av rektor pluss tre mellomledere, studiesjef, administrasjonsleder og forskningsleder. Og det er vi som utgjør den strategiske ledelsen av høyskolen. Og vi har en strategiplan som nå varer frem til 2025, og vi har et mandat som akkreditert høyskole, med en bevilgning som gjør at vi har noe som vi skal forvalte og bruke på en best mulig måte. Og i arbeidet med studiekvalitet, så sier vi at vi skal ha utdanninger og studieprogram som er relevante i forhold til samfunn og arbeidsliv. Vi skal ha utdanninger som oppfyller skolens visjon og formål,
Og da kommer det som ble sagt om egenart inn som et veldig viktig punkt her. Hva er det som kjennetegner oss? Hva er det vi vil løfte fram? Så sier vi at vi skal ha høy søkning til studiene. At vi skal ha studieprogram som oppfyller krav og nasjonale retningslinjer. Sånn som Kjetil sa, det er jo en slags right to play. Ikke sant? Og så skal vi ha studieprogram som gir gode arbeidsmuligheter. Så er jo de tingene, hvordan når vi det, og hvordan arbeider vi med at studieprogrammene når slike motsetninger. I 2005, med reformen som kom da, så fikk vi de første bachelorgradene ved Ansgar Høgskole. Så fikk vi det første kvalitetssikringssystemet godkjent i 2008, og så ble vi akkreditert som høgskole i 2011. Og med utgangspunkt i den akkrediteringen 2011, så gjennomgikk vi alle studieprogrammene og området i 2012, og lagde etablerte på sin ny struktur for studieprogram i 2012. Og den har vi fremdeles i dag. Det var den jeg viste til å begynne med de tre fagområdene og de studieprogrammene som ligger der. Så fikk vi i 2015 et nytt program som heter Musikk og helse. Og så har vi de siste årene gjort ganske mange store studieprogramrevisjoner. Akkurat nå, klokka 11, så begynte de en ekstern evaluering av det som heter interkulturelle studier. De er samlet her fra eksterne for å evaluere det. Og det kommer nok til å føre til at det blir utvikling av det programmet. Vi gjør sånne studieprogramevalueringer hvert tredje år internt og hvert tredje år eksternt, slik at de har ekstern evaluering hvert sjette år. Og så i 2022 så gjorde vi et forsøk med et tverrfaglig studieprogram mellom musikk og teologi, som vi ikke lykkes så veldig med, men der kan vi se at før det ble etablert, så ble det gjort mange vurderinger av hvorfor vi skal etablere det nå, både i form av hva markedet sier og hva strategien vår sier. Men så, fordi NOKUT sa som de sa, at her må dere forankre dette tydeligere i kvalitetsarbeidet, så har vi nå utviklet en ny måte å tenke om det på. Og da sier vi nå, og dette har vi ikke prøvd før, men det skal vi gjøre i år, at ledelsen for høyskolen fremmer en årlig sak for styret om studieportefølje, altså løfte blikket, se litt større på det som vi gjør. Og at den rapporten, eller den saken som vi skal fremme for styret, skal bygge på kunnskap fra kvalitetssystemet, årsrapporten. Det skal bygge på høyskolens årsberetning som vi sender til KD hvert år. Det skal bygge på de styringsparametre, sektormål som vi får fra KG. Det skal bygge på den informasjonen som tildelingsbrevet gir oss, for det sier ganske mye om hvilke muligheter vi har og ikke har. Og det skal bygge på råd og innspill fra råd for samarbeid med arbeidslivet og innspill fra skolens eier. Og selvfølgelig også ting som kommer neden fra organisasjonen, gode ideer og muligheter og utvikling som potensial som kommer derfra. Og med utgangspunkt i det så skal vi da fremme en sak hvor vi skal vurdere studieportefølje sånn samlet og overordnet. Og stille de spørsmålene, er det studietilbud som ikke fungerer i tråd med strategiske målsetninger, altså som ikke har høy søkning eller som ikke gir folk jobb eller som ikke er i tråd med hva vi vil? Noen av de der vurderingene som vi så i de matrisene som både Kjetil og Ingvild viste. Og hva er det føringer, ønsker som ligger foran oss? Er det mulig å starte nye ting? Er det andre ting vi kan gjøre? Kan vi skru på ting innenfor den ramma som vi har? Og nå tenker jeg at det skal vi gjøre hvert år. Det kommer helt sikkert ikke til å føre til endringer hvert år, men det tvinger oss til å tenke gjennom dette hvert år. På en litt mer sånn strategisk måte. Det er det viktigste som vi har gjort nå. Og da har vi det til venstre tiltaket, ikke prøve å lese det, for det er lite, men da har vi laget et nytt tiltak i kvalitetssystemet som viser hvordan dette blir forankret i det, for å oppfylle det kravet som kom fra komiteen. Og så har vi samtidig med det også utviklet en rutine for dersom denne vurderingen sier at ja, her er det kanskje en mulighet. Her er det kanskje et punkt hvor vi kan bevege oss fremover. Så har vi utviklet en rutine for, ok, hva da? Hvis denne evalueringen sier at nå skal vi peke på noe nytt, så sier vi at ok, da må vi jo ha en prosedyre for hvordan få på plass et nytt studieprogram. Og det er riktig som Ingvild sier, det kan ta et par år å gjøre det. Men da spør vi om begrunnelsen for dette studieprogrammet, altså strategisk, hvorfor skal vi drive med dette?
også hente inn litt sånn markedsanalyse på hvem konkurrerer vi med, hva finnes av kundegrunnlag, om du sier, eller arbeidsmuligheter. Vi spør om det faglige grunnlaget, hva har vi ressurser, hvilken forskning kan dette bygge på, og vi spør noe om, ok, dersom vi etablerer det, hvordan ser økonomien ut i det, også en plan for hvordan det skal utvikles, både med ressurser og tidsplan og sånn. Og så sier vi at i et sånt arbeid så kan vi bruke SWOT-analyse eller ROS-analyse for å liksom gi det nok grunnlag. Og dersom det er svar på det, så vil jo neste runde være å da ta i bruk rutinene for hvordan studieprogram utvikles, som er andre ting som ligger i systemet. Så dette er sånn, noen sa dere er ikke tydelige på dette, og da har vi gjort dette for å si, oppfylle kravet. Vi gjør som vi får beskjed om. Og det var egentlig det jeg hadde lyst til å si. At vi tenker at her kunne vi bli mer løfte blikket mer jevnlig enn det vi har vært vant til å gjøre. Ja. Tusen takk, Øyvind, og takk for fire gode og interessante presentasjoner, og særlig de tre siste fra sektoren. Som jeg sa, så tenker jeg at vi nå går over til den delen hvor vi tar en kort runde med de fire innlederne før vi slipper til spørsmål fra publikum. Og vi tar veldig gjerne imot flere spørsmål via Q&A, så ikke nøl med å sende inn hvis det er noe du ønsker å stille spørsmål om til våre innledere. Men da vil jeg først høre om dere har gjort noen refleksjoner mens dere har hørt på hverandre. Er det noe som dere synes er spesielt interessant? Altså, dere har jo alle vært flinke til å vise til hverandres innlegg, og at det er likhetstrekk i måten dere tenker på. Men hvis dere har lyst til å dele noen ord om hva dere har tenkt underveis, så hører vi gjerne det. Ingvild, har du lyst til å si noe? Det kan jeg gjøre. Det første som slår meg er jo det som du også var inne på, at det er jo tross alt ganske mange likheter i det som vi har lagt frem. Selv om vi gjennom å beskrive hvilke institusjoner vi jobber med også viser at det er forskjeller i konteksten. Vi ser at det er en del av de samme vurderingene og prosessene likevel, og så tar de litt ulik form og kanskje ulik antall nivåer. Så vi som har en veldig bred portefølje er nødt til å ha liksom, noen steg fra hvert enkelt program og oppover. Jeg synes det var veldig interessant det Kjetil sa om at de velger å bli sett i kortene, at de inviterer eksterne inn. Det gjør vi selvfølgelig i noen grad, vi også, men jeg tenker at det er et punkt som jeg vil ta med meg i det videre også, verdien av det. Så det har jeg lyst til å spørre Kjetil, og det tror jeg kom som et spørsmål i chatten også. Om forskjellen på å utvikle et nytt studieprogram og en ny spesialisering. Det er en vurdering som vi også står veldig oppe i, og som vi har ulike løsninger på egentlig, hva vi kaller et nytt program, og hva som er en spesialisering. Har du lyst til å svare på det med en gang, Kjetil? Ja, jeg kan prøve. Nei, det er klart. For det første så er det jo en vurderingssak hele tiden hva som passer inn i siviløkonomgraden. For master i økonomiadministrasjon er jo siviløkonomutdanningen vår. Det er på en måte DNA-et til høyskolen, og den har jo til, så finnes det jo en sånn altså UHRØA sånn, under UHR-systemet, som på en måte også har noen retningslinjer for hva som er en siviløkonomgrad, og hva som kan være et siviløkonomprogram, og hvilke føringer. Det er en enklere prosess hos oss å starte en ny spesialisering enn et program. Den er mindre omfattende, fordi at den utgjør på en måte en mindre del. En spesialisering utgjør til sammen 75 studiepoeng. Den utgjør både masteroppgaven på 30 pluss en emnedel på 45.
Og så de resterende 45 studiepoengene er jo da til utveksling og til å dekke det som også ligger i siviløkonomutdanning, som er at det skal være et breddekrav, så du må også dekke på en måte emner innenfor et annet fagområde enn det du har hovedspesialisering i. Så det er en enklere prosess fordi at strukturen ligger der på en måte i en, på en annen måte, og i tillegg så fjerner du litt av det konkurranseelementet. Altså hvis siviløkonom er vårt DNA, og det å opprette et nytt program betyr at vi må ta plasser fra kjernen, det er klart, all den tid det skjer innenfor, så er det litt enklere. Så den interne prosessen går raskere, det er litt mindre krevende, men det er jo på en måte et absolutt krav at det skal passe inn, da. At det skal være relevant inn i, den, i det programmet. Og så er det er mange hensyn som slår inn der også, altså sånn, både sånn posisjonering. Vi har vel fått indikasjoner på at studenter, eller søkere, potensielle studenter, kan se på det at en handelshøyskole har mange program som noe som viser at de er kvalitativt gode og har en bred portefølje, mens ved å velge vår løsning så skjuler vi det jo på et vis. Så det er mange hensyn som går inn i det. Og vi har vel også kanskje... Altså CBS, som jo er en av våre hovedgående, en stor handelshøyskole i Norden, og god, de har jo på en måte delt opp det vi har som spesialisering i program. Og det funker jo også helt fint for dem. Så det er klart det er mange muligheter her. Enn så lenge så er vi på den her. Har du gjort deg noen tanker om de andres innlegg som du har lyst til å dele med oss? Jeg tenker at både i dag og andre ganger når vi ser på ulike institusjoners systemer, for vi passer jo på å lese tilsynsrapporter, så slår det meg at kanskje den største, det som påvirker mest, tror jeg faktisk er det Ingvild var inne på med antall nivåer. Altså, vi har innimellom vanskeligheter for å bruke andre systemers direkte inn i vårt, fordi at vi rett og slett har færre nivåer. Og en annen ting som jeg ikke nevnte, men som påvirker oss veldig, er jo at ingen av våre programmer eies av et institutt. Men programmene ligger over instituttene, og alle instituttene bidrar i alle programmene. Så derfor også er jo programlederne direkte under prorektor for utdanning. Så det også gir jo et annet hierarki, da. Hvor programlederen rett og slett bestiller emner fra instituttene inn i sine program, som har fordeler og ulemper, tror jeg skal nøye meg med å si. Takk skal du ha. Øyvind, har du tenkt noe om de andres innlegg? Ja, to ting. Jeg kjenner meg igjen i det Kjetil sa om at vi gjør jo disse vurderingene daglig. Kan du snakke om disse tingene hele tiden? Og så var det jo formalisert at du også gjør det på en formalisert måte. Og at det er, fordi det er færre nivåer, så treffes vi jo de samme folka. Uansett hvordan vi gjør det, så er det de samme folka som gjør det. Vi skifter liksom hatt noen ganger. Og det er jo utfordringen med å være liten. At du ikke får nok ulike synspunkter på en sak underveis. Det kan av og til være litt krevende med det, men da må vi av og til ha inn noen eksterne for å få til det. Så er jeg helt enig at det å bli sett i kortene er lurt, så det å bli utsatt for NOKUTs tilsyn kan jo være litt sånn skummelt, men min erfaring er jo at det gir så mye god feedback som du kan bruke til å utvikle deg etterpå. Så selv om det er arbeid, så det å velge å la folk få lov å si noe om hva du gjør, det bringer deg videre. Så det synes jeg er veldig lurt. Og så synes jeg det som Eva sa om frekvens og form, det er kjempenyttig. Altså, gjør ting på det nivået som tilpasser organisasjonen. Og vi jo tenker liksom, hvor stort skal kvalitetsarbeidet være? Hvor mange ting skal vi faktisk gjøre? Og at det må være tilpasset og ikke bli... at ikke det lever sitt eget liv, men at det faktisk er tilpasset og ikke for svært egentlig, for det er fort gjort å gjøre det for voldsomt. Ja. Takk skal du ha. Eva, har du gjort deg noen betraktninger underveis når du har hørt de andre?
vi hører ikke hva du sier. Lyden hennes er på, så det er nok kanskje headsetet. Vi hører det ikke. Nei. Men da kan du få fikse det, Eva, så skal vi, kan jeg stille noen spørsmål til innlederne våre. Og still gjerne spørsmål også dere som hører på via Q&A. Jeg må si at jeg synes det er veldig interessant å høre på dere, og da jeg introduserte deg, Ingvild, så sa jeg at du hadde mange års erfaring fra sektoren, eller unnskyld, mange års erfaring fra NOKUT før du gikk over til sektoren for et år siden, og for min del så er det jo motsatt, at jeg har jobbet mange år i sektoren, og nå bare de siste to månedene i NOKUT, så jeg kjenner jo veldig godt igjen de beskrivelsene dere gir av hvordan man jobber med porteføljen. Samtidig så har jo jeg erfaring fra andre institusjoner enn dere, altså primært Universitetet i Oslo og Høgskolen i Østfold. Og jeg tenker at det er jo ulike tradisjoner ved institusjoner på hvordan man jobber med portefølje, på en måte hvor strategisk man tenker, hvilke rutiner man har for vurdering. Og så er det jo ikke til å komme bort fra heller at ved mindre institusjoner så blir det jo også mer personavhengig, eller altså studieprogrammene. Det er personer som er tettere knyttet på studieprogrammene. Og det kan være vanskelige vurderinger å gjøre, fordi det er mange hensyn å ta, også til de personene som er involvert i disse studieprogrammene. Så det skal jo jobbes på mange nivåer, og det skal jo heller ikke bare være en administrativ øvelse å vurdere disse programmene. Så jeg vet ikke om dere har på en måte, noen tanker om hvordan man skaper på en måte en kultur da, for å gjøre denne type strategiske vurderinger, også på en måte i miljøer hvor man ikke kanskje har vært vant til å tenke sånn. Og jeg tenker at det er jo en utfordring for sektoren nå, at man har vært i en voldsom vekst gjennom mange år, både i antall studenter og de midlene man har tilgjengelig, mens vi kanskje nå ser at vi går inn i en periode hvor det blir en trangere økonomi, og man må gjøre noen tøffere vurderinger rundt porteføljen, og ikke minst er det jo stor politisk interesse også knyttet til det om kandidatene får relevant jobb etter utdanningene. Så det er kanskje et vanskelig spørsmål, men har dere på en måte noen tanker om hvordan man hva skal jeg si, både øver seg på å gjøre denne type vurderinger og skape på en måte en trygg ramme rundt å gjøre det da, uten at det blir for personavhengig? Du nevnte jo, Kjetil, at dere kanskje har gjort noen grep knyttet til det at studieprogrammene da ligger over instituttene. Tenker du at det kanskje er et grep å gjøre, eller er det andre ting? Jeg tror ikke jeg ville prøvd det med 80 studieprogram eller 250 studieprogram, nei. Det er jo noe som passer vår modell, og som på en måte har vokst fram i NHHs historie, på en måte. Det var jo veldig interessant når jeg skulle holde det her og begynte å grave i utviklingen av studieprogram, for det viser seg jo at det var jo veldig lenge bare ett program her som liksom vokste fram. Nei, jeg er ikke helt sikker på hvordan vi skal gjøre det. Jeg tenker jo det handler jo mye om å kanskje lage det systemet som gjør at man må ta diskusjonen, litt sånn som Øyvind var inne på, sant? Altså, vi er vant til å snakke hele tiden, men det gjør kanskje også at du ikke virkelig setter av tid til å ta helikopterblikket og ta diskusjonen. Hvis du gjør det stadig vekk, så kan det hjelpe. Og så tenker jeg også at det å be om ekstern input, altså nå har vi jo hatt et bachelorprogram i evig lang tid, men nå er det en utredning på om vi skal ha et annet, litt annet. Det vil jo være et stort steg for NH i prosentandel av studieprogram, mens for andre institusjoner så er jo det å få et bachelorprogram fra eller til ingenting. Og det handler vel om å på en måte ta de strategiske diskusjonene så ofte at man begynner. Vil du si noe, Ingvild? Ja, jeg prøvde å vise frem en penn, men det var litt utfordrende i Zoom.
Jag tänker ju som det har varit inne på att för en stor institution så är självklart nivåer och störelse en utfordring. Det att få fagmiljöer, studieprogramledare engagerade är kanske inte så vanskligt, men att få en god plats för dem i värderingar av portföljen och en större helhet. Jag tror att vi selvfølgelig har utfordringer med det, men også at med den historien som vi har med mange fusioner, for det første, altså andre institusjoner som har innlemmet og fusionert med Kristiania, så har det tvunget seg frem diskusjoner på alle nivåer. Så har vi i og med da, at vi gjør mye med å utvikle nye program, og så har en ganske hyppig revideringsfrekvens, så kommer studieprogramledere ganske fort i befattning med verktøy, alle den matrisen jeg viste frem. De må utforme beslutningsunderlag som skal knytte for eksempel et nytt program til strategiske mål. Da. Derfor i prosesser så prøver vi å legge til rette også for at det ikke bare er øverste ledelse som tar det blikket på programmet, men også engasjere studieprogramledere og øvrige fagmiljø i det da. Mm. Øyvind, ja. Hva tenker du om, altså hvordan har det hele tiden på en måte vært en del av virksomheten ved Ansgar å ha på en måte et sånt kritisk blikk på sin egen portefølje? Eller er det noe dere har jobbet med over tid? Nej, att kritiskt blick på det hela tiden, det har vi inte haft. Det tror jag riktigt, men vi har ju självklart haft det inemellan och vi har helt klart haft det i förbindelse med tillsyn. Det kan sägas att det har hjälpt oss med det. Det är det ene. Det andra är att ja, det är en utfordring med att vara små att det blir personavhengig. Detta är mitt studieprogram eller mitt ämne. Det är en utfordring som vi hela tiden ser. Och så har vi prövat åt lite fram med alltså en sån utveckling att studieprogram ska det starta nedenfra eller ovenfra och hvor liksom, den dimensionen där hur man gör det slik att folk får lov att bli engagerat samtidigt som du har en viss kontroll på hur vi ska i världen det är en sån ting som vi har jobbat mycket med vad är den goda modellen för att engagera folk det hvis du gör det fel så kan det bli komplicerat för då liksom hvis du får för många stämmer som vill alla vägar så hur samlar du igen så det är så slippa det till på den riktiga måten det har vi där har vi prövat oss fram och inte alltid varit lika varje gång alltså så så det är en viktig bit hurdan styr du sådana processer det är viktigt och så är det klart att som en ministeron så är det inte så är handlingsrummet mindre sant? Vi kan ikke opprette bachelorprogram i øst og vest, fordi vi har ikke ressurser og økonomi til. Så derfor så må vi være, ja, vi må gjøre harde prioriteringer. Og det, da må vi ha et godt nok kunnskapsgrunnlag bak det. Og det har vi sett i det siste nå. Jeg tror det riktig som du sier, at det blir enda mer krevende fremover. Så vi må være enda mer skjerpa på det. Ja. Mm. Takk skal du ha. Eva, har du fått orden på lyden din, eller? Jeg vet ikke, hører dere meg nå? Ja, så bra! Perfekt. Det liksom, jeg fikk låne et bedre headset til denne anledningen, og det jo ikke alltid så lurt. Men ja, fikk jeg et spørsmål. Nå jeg sitter jo og holder på litt her. Men, ja, nei, nå du skal få lov å ta igjen det, om du har lyst til å kommentere på noe av det de andre har sagt først. Ja, jeg synes at det veldig fint både å se at det likheter som dere har sagt alle tre og at det en sånn bredde i hvordan man jobber med sånn vurdering og utvikling av porteføljen viktige poenger som har kommet fram at det ikke må være for omfattende, ikke sant? Som Kjetil sa, det skal ikke være sånn monster som virker helt uoverkommelig å komme igjennom. Og det må ikke skje endringer hele tiden heller, men at den setter seg ned og vurderer underveis, det er veldig bra. Og så synes jeg det ble litt sånn utydelig, Øyvind, det hørtes ut da du snakket om tilsynet som at dere ikke gikk igjennom, men det gjorde dere.
Så det var en anbefaling dere fikk om å være tydeligere I systemet. Jeg ville bare presisere det. Ja, det riktig. Vi fikk godkjent, og vi glad for det, men det var et av de punktene hvor det faktisk var litt tydelig. Dette må dere fikse. Ikke sant? Så derfor så tok jeg fram det, for det var jo relevant her sånn. Men jo da, vi fikk det godkjent I første runde, og det vi glad for. Ja. Nei, for det jo en veldig viktig del av tilsynet også, å få anbefalinger og råd til videre utvikling. Så det ikke bare kontroll som står I sentrum her. Ja, nei, det tror jeg var det, Hedvig. Ja, så fint. Da tenker jeg at vi kan ta noen av spørsmålene som har kommet inn. Da det først et spørsmål til Ingvild. Og her står det, strategisk vurdering, altså den figuren du viste med fire celler. Hvem plasserer studieprogrammene I de ulike cellene? Og det kun basert på kvantitative vurderinger? Ledergrupper og styre som får denne oversikten? Ja. Så da det fint om du kan si noe om det. Det skal jeg prøve å gjøre. Det en blanding her, at dette et verktøy som man kan ta frem når man ønsker, håper på å si, når det dukker opp noe. Og som kan brukes I fagmiljøer og I dekanatene underveis. Og så kan vi bruke den matrisen på bestemte tidspunkter I ulike prosesser. Så for eksempel I prosess knyttet til utvikling av nye studieprogrammer, så kan både fagmiljøene bli bedt om å plassere program I matrisen, og vi I administrasjonen kan også bidra til å legge frem for høyskoleledelsen hvor vi mener at programmer plasserer seg. Og det ikke bare basert på kvantitative indikatorer, det var del av spørsmålet, det mer en vurdering. For eksempel utvikling av nye studieprogrammer, så har vi et, jeg kjente meg igjen I denne balansen med sjekklisten som Øyvind hadde, altså, vi har et ganske omfattende beslutningsunderlag som vi benytter. Og der det formulert I spørsmålsform, liksom hvilke programmer konkurrerer dette mot, hva det ved profilen som gjør at dette programmet vil kunne tiltrekke seg studenter og være noe annet, og hvordan knytter det seg til satsningsområdene ved den aktuelle skolen, for eksempel. Da. Så det mye også en kvalitativ vurdering, og vanskelig å sette ikke sant, to streker rundt svaret om du sånn akkurat inne I gul, ned, eller hvor. Liksom. Det må brukes som et verktøy for en diskusjon, da, ikke en fasit. Så har vi fått inn et spørsmål som ja, også litt sånn I forlengelse av det jeg innledet med å spørre dere om litt I sted. Og spørsmålet går jo på altså at strategisk styring vidløftig og fint, men nedlegging av studieprogram kan jo bety at ansatte mister jobben, eventuelt kan flyttes om mulig. Det lett at det blir høy temperatur eller sårt. Sånn at, og det tenker jeg et veldig godt poeng, ikke sant? At vi, det lett å snakke litt sånn mekanisk om disse prosessene, men jo mindre institusjoner man på gjerne, jo på en måte nærere enkeltpersoner blir det jo. Men det kan jo også gjelde ved store institusjoner og studieprogrammer som har lange tradisjoner, og hvor enkeltpersoner tett knyttet til det. Så det ikke unikt da, for små institusjoner, men det klart at der kan jo de prosessene likevel komme liksom enda tettere på da. Ja, så for å følge opp litt spørsmålet som har kommet, om dere har noen tanker knyttet til dette og hva slags prosesser dere eventuelt har I forbindelse med nedlegging eller endringer av studieprogrammer. Jeg kan jo bare kanskje si først fra oss da, at I og med at vi har Altså, som handelshøyskole så har vi jo et relativt smalt fagfelt, og vi har et stort emnetilbud. Altså, jeg tror på en måte at vi slipper litt billig unna ved at om du legger ned en profil eller ikke, så vil allikevel emnetilbudene være der og inngå I de andre programmene. Så jeg tror ikke det treffer oss helt, men jeg ser definitivt at det tilfelle ved andre institusjoner. Det kanskje mer aktuelt hos dere, Ingvild. Du nevnte jo at dere oppretter flere nye studieprogram hvert år, og da går jeg jo ut fra at det innebærer også at noen må legges ned for at ikke porteføljen skal bli alt for stor. Har du noen erfaring så langt med denne type prosesser, eller vet hvordan det fungerer, Kristiania?
sånn personlig ikke vært involvert i det. Jeg har jo vært her et år. Men jeg vet vi opplever nok å komme til det punktet nå. Vi har vokst veldig mye, og vi utvikler programmer relativt hyppig og raskt. Vi har kommet til det punktet nå, hvor vi er nødt til å ta en pust i bakken, se på porteføljen, og vurdere er det programmer også som vi ikke burde ha da, eller som vi burde legge ned og heller utvikle noe nytt. I mange tilfeller så tror jeg også her at det vil være litt sånn som Kjetil er inne på. For vi har mange programmer, men mange av de programmene ligner jo også på hverandre eller kommer fra de samme fagområdene og er konsentrert rundt de fagområdene som vi satser aller mest på. Så forhåpentligvis er det ikke umulig å bytte på ressurser og benytte de som jobber inn i et program som vi legger ned inn i andre programmer. Så har vi, og det har vi også erfaring med, for vi gjør en prosess knyttet til hvorvidt vi skal ha opptak på alle programmene hvert år, basert på søkertall og simuleringer. Og det er jo nettopp akkurat som nedleggelse, en veldig kinkig prosess, som er vond og vanskelig. Men på et eller annet tidspunkt, når opptak er stanset flere år på rad, så er vi jo nødt til å ta grep og kanskje legge ned i større grad programmer, og kanskje heller begynne på nytt, fremfor å revidere og gjøre mindre endringer. Faktisk legge ned og kunne starte litt på scratch. Ja. Takk. Øyvind, har du noen erfaringer du vil dele med oss knyttet til dette? Nei, heldigvis ikke. Altså, vi har jo de siste 10-12 årene bare vokst bittelitt an hvert år. Så den der ok innstrammingsfaktoren, den har vi liksom ikke prøvd oss på enda, men at vi stiller noen kritiske spørsmål til hvor vi satser, ja, det gjør vi nå. Og så er det helt klart at når og hvis det får sånn der nå må du begynne å gjøre noe annet konsekvenser, så er det selvfølgelig er det kjempevanskelig, veldig krevende. Men vi har ingen så, den type saker som kommer fra dette punktet, det har vi ikke. Nei. Så skal vi ta et spørsmål knyttet til programevalueringer. Og det er ikke stilt til en enkelt av dere, så her er det lov for flere å svare. Men spørsmålet er i hvert fall, hvilke erfaringer har de ulike skolene med hvorvidt og hvordan programevalueringer initieres av, eller forankres primært i programledelsen, og hvordan dialogen med skolens ledelse legges opp, slik at de ulike programevalueringene samordnes noe? Så da handler det egentlig om hva slags rutiner man har knyttet til periodiske programevalueringer, som flere av dere også nevnte i presentasjonene deres som et måte, viktig element i forbindelse med vurdering av porteføljen. Jeg vet ikke om du vil starte å si noe, Kjetil? Jo. Altså, det finnes jo, vi har en rutinebeskrivelse og rutinebeskrivelse og ansvarfordeling som på en måte plasserer ansvar og hva som minimum må være ved og hva sånn, og at programleder kan velge å legge til og dette må og dette kan. Men vi har vel egentlig tenkt i det siste at vi bør gå lenger i å lage et type malverk for å samordne noe mer. Altså at det fortsatt er åpent for tematisk å ta opp ulike ting, litt sånn som andre var inne på i presentasjonene sine, men at de kanskje kunne ligne noe mer i formen. Så har vi eksperimentert litt i det siste. Vi hadde en programevaluering på det store masterprogrammet nå nylig, hvor vi i større grad Vi har tidligere laget store omfattende skriftlige evalueringer. Denne gangen forsøkte vi oss litt for å få større diskusjon med å ha rett og slett møte. Vi lagde et beslutningsgrunnlag, eller noen mye tall og beskrivelser av problembeskrivelser, og så sendte vi det ut til både studenter, alumni,
altså utvalgte da, studenter, alumni, fagpersoner og eksterne fagpersoner, og også en av disse som har vært med akkreditert oss i en av posisjonene. Så hadde vi rett og slett et diskusjonsmøte hvor vi prøvde å diskutere oss fram, og også næringslivet var inne. Vi prøvde å diskutere i en slags sånn type seminarform. Hvor er dette programmet? Og så lagde vi en skriftlig oppsummering av det igjen, som så gikk videre i organisasjonen. Som var en litt annen måte å gjøre det på enn oss, hvor tidligere programleder med hjelp av administrasjonen har laget den. Litt sånn, dette mener vi. Så vi har eksperimentert litt. Jeg tror vi skal gå, liksom evaluere de ulike måtene vi har gjort på, og prøve å finne ut. Altså det hadde noen helt klare fordeler. Fordi studenter, ansatte, fagstab og administrasjon har ofte noe ulik oppfatning av hva problemet i et program er. Hvor det kanskje ikke finnes en sannhet. Og så det å få mer sånn diskusjons programevaluering var veldig interessant for oss da. Så vi er vel litt i eksperimentstadiet på programevalueringer, tror jeg vil si. Men at vi ser et slags behov for å komme nærmere en mal likevel, det, ja. Mm. Ingvild, vil du si noe om deres rutiner knyttet til programevaluering og på en måte forankring i programledelsen og den dialogen også eventuelt med ledelsen da, for å koordinere, i og med at dere jo har et opplegg hvor dere samkjører en del når dere først gjennomfører denne type evalueringer? Det kan jeg gjøre. Vi gjør jo da som sagt programevaluering per fagavdeling, så alle programmene som har vært i drift over så lenge og sånn da, men som i hovedsak alle programmene. Vi har en rapportmal som alle bruker, som er NOKUTs tilsynskrav fra studietilsynsforskriften. Og så har vi et kapittel som er utvalgt kvalitetsområde, da, som er litt friere i formen. Og så skal alle panelene, de skal konkludere på slutten med hvorvidt det bør gjøres endringer eller fortsette som før. Og det er jo en utfordring selvfølgelig i på en måte en hektisk hverdag å få nok oppmerksomhet på innholdet utover konklusjonen. Så det er lett for en dekan som får en rapport hvor det står her burde gjøres revidering og respondere på den. Den kom jo da, det var ikke tydelig nok i presentasjonen, altså studieprogramleder har en veldig tydelig rolle i og ferdigstille rapporten fra det eksterne panelet, og kan også legge inn sin vurdering. Og så går den til dekan. Men som sagt, alltid en utfordring da. Det kan jo være en dekan får 20 sånne rapporter samtidig. Så det vi er også i en sånn utforskende fase, som Kjetil var inne på. Det vi ønsker å se på i år er jo om vi kanskje fra administrasjons side kan hjelpe til med å oppsummere, ikke bare konklusjon, det har vi gjort og lagt frem for høyskoleledelsen med respons fra dekanene, men også se på om det er styrker og svakheter på tvers i innad i skuls portefølje, for å bidra til at de kan lære av hverandre. Noen programmer er kanskje sterke på noe som noen andre utfordringer med, og på en måte få løftet de erfaringene frem også, da, tenker jeg, er en del av om det ikke er porteføljestyring, så i hvert fall porteføljeutvikling og en kvalitetskultur. Der er vi som sagt, og vi prøver litt ut hvordan vi kan gjøre dette nyttig for både programledere og dekaner, og ivareta denne kontrollfunksjonen som evalueringen har. Mm. Mm. Så bra. Øyvind, har du noe å supplere med knyttet til disse periodiske programevalueringene? Ja, vi har også en sånn mal, som jeg sa, så er det de begynte i dag, de er her i dag, de som skal evaluere det som heter interkulturelle studier, og de har fått, jeg har lagt til grunn, her er dokumenter som dere kan bruke, og så har de fått et oppdrag og en mal, og det finnes en beskrivelse på at denne gruppa skal bestå av den type personer, og så har de fått på forhånd, og så kom de her i dag, og så skal de sitte hele dag og diskutere dette, og så skal de skrive en rapport etter en mal. Men vi diskuterer jo stadig, er fange malen opp alle ting dere lurer på, så ja, det er en sånn litt ongoing, men vi har en ganske stram styring på det egentlig. Ja. Mm.
Ja, og jeg tenker at jeg skal slippe å svare på det, men jeg kan jo bare dele en betraktning om at det kan jo være fort gjort at dette blir på en måte en administrativ øvelse, da, og jeg tenker jo at kanskje også den som har stilt spørsmål og lurer på hvordan man på en måte klarer å sikre den forankringen og på en måte den både i selve studieprogramledelsen men også i, ved institusjonens ledelse da, både for å ta initiativ til at dette skal gjennomføres og hva som skal være tema for evalueringene og ikke minst selve oppfølgingen, men det skal dere slippe å få kommentere på nå hvis ikke dere har noen tanker dere vil dele om det, men det høres i hvert fall ut som dere har fått systemet på plass for dette og både har gjort dere erfaringer og også nå som dere sier selv er i en sånn eksperimenteringsfase og det er jo viktig at man får til en ordning som fungerer ved institusjonen som er tilpasset deres virkelighet. Disse evalueringene skal jo være offentlige så det betyr at de ligger på hjemmesiden vår så de kan man også lese hvis man liksom vil lære noe av det, så går det an og si ja, de er tilgjengelige offentlige. Det er et godt tips. Det er jo en god delingskultur i denne sektoren, så det er fint at du understreker at folk kan ta en nærmere titt på det. Så har vi fått et spørsmål som jeg skal se om jeg forstår. Altså, det er i hvert fall spørsmålstillere opptatt av at i løpet av de seminarene vi har holdt, så har vi snakket om både justeringer og endringer og revideringer av studieprogram eller studieplaner. Og vet ikke om du lurer på hva både dere fra sektoren og NOKUT legger til grunn for bruken av de begrepene og også liksom grenseoppgangen da, når blir de endringene så omfattende at man er avhengig av tilbakemeldinger fra andre. Og der kan jo kanskje også Eva hjelpe oss litt å rydde. Jeg tenker jo det handler jo også litt om hvilke fullmakter institusjonen har selv ved akkreditering av studieprogram, og hva som på en måte utløser hvilke prosesser. Og så vil det være ulike tradisjoner, avhengig av hva slags type fagområde det er, hvor tett kontakt man har da, med for eksempel praksisfeltet for å komme med innspill til foreslåtte endringer. Så jeg vet ikke om du vil si noe først, Eva? Jeg synes vi skal gi ordet til sektoren først, Hedvig, så kanskje jeg forstår spørsmålet bedre. Ja, det er ikke sikkert jeg forstod det heller, men det var i hvert fall sånn jeg kan prøve å tolke det. Jeg kan prøve å si noe om det. Altså, ja. Hvor mange små endringer skal til før du har endret innholdet? Ikke sant? Det er en måte å nærme seg på. For hvis det stadig kommer en pensumendring, eller en justering på en beskrivelse, eller en endring, en vurdering og sånn, hvor mange sånne små endringer skal til før du faktisk skal endre på helheten? Det har vi diskutert en del. Og så har vi sagt at vi kan ikke ha for mange sånne underveis ting, vi skal bare flikke litt her og flikke litt der, og derfor så sier vi nå at nå gjør vi programmering hvert tredje år, så gjør vi egentlig ikke spesielt mange endringer mellom det, vi gjør en intern hvert tredje år og en ekstern hvert tredje år, og så innmellom der så får du ikke lov å gjøre spesielt mange endringer for å sørge for at ikke det blir sånn utvanning av det. Det er det ene. Og det andre som jeg tenker om det er at okay, hvis du endrer navn, overordnet læringsutbytte og sånne ting, da snakker vi om svære greier. Hvis de tingene får lov å ligge for det, ok, da gjør vi justeringer. Sånn tenker jeg om det. Ja. Ja, men det var et veldig godt poeng. Og som sagt så henger jo dette også litt sammen med hvilke fullmakter institusjonen har da, til å gjøre endringer selv og på en måte hva som til slutt utløser at det må bli omtalt som en større endring, eller hvis man da ikke har fullmakt til å akkreditere egne studieprogram, hva er det som da utløser at det må til ny akkreditering hos NOKUT? Ja, kan jeg si en ting? Det har vi gjort to ganger nå, har vi spurt NOKUT, kan vi gjøre denne endringen på masterprogrammet vårt, er det innenfor utenfor? Og fått et svar ja og et svar nei. På akkurat det, ja, dette kan dere gjøre, og nei, dette kan dere ikke gjøre. Og så har du til og med nettsider hvor det finnes, hvor man kan lese om sånne endringer. Så der finnes det veiledning på det. Ja, men bare et oppfølgingsspørsmål, altså i hvilken grad bruker dere også eksterne eller det blikket utenfra til å vurdere, hva skal vi si, mindre endringer?
Har dere representanter i programråd eller andre typer fora som kan komme med innspill også på litt sånn mikronivå? Jeg kan kanskje si noe om hva vi gjør. Altså, for det første vil jeg si at det er litt ulikt på... Altså, vi har jo dette master i regnskap og revisjon, som jo er et autorisasjons... en vei til å bli statsautorisert revisor. Det er jo et program hvor instituttet og fagmiljøet er i ekstremt tett kontakt med revisjonsbransjen. Og de har mye kontakt, både formelt og uformelt, og de sitter i ulike rådgivende organ, formelle organ, men de har også sånn veldig tett kontakt. Så der er det jo mye ekstern input på programmet til enhver tid. I den brede siviløkonomutdanningen så er jo det litt annerledes, men vi har jo også eksterne representanter inn i type besluttende organ, men det er jo et eller annet med hvor sterk er den representasjonen inn i et fagorgan. Hvis du, altså, hvem er den ene representanten i næringslivet som kan snakke på vegne av næringslivet inn i en sånn gruppe på en måte? Vi bruker vel de eksterne inputen først og fremst i disse akkrediteringene og i programevalueringene. Og så er det mer de normale kontaktene vi har til næringsliv og sånn ellers da. Og så har vi en veldig aktiv alumnegruppe som vi også, altså som befolker næringslivet, som vi også på en måte bruker til litt sånn sounding board da. Men i og med at vi har rettighet til å selvakkreditere også, så er det klart at det skal være ganske vesentlige endringer før vi går hen og lager et stort eksternt evalueringspanel som skal inn. Vi tenker at vi er blant landets ledende fagmiljøer innenfor handelshøyskolefagene, og at vi klarer å gjøre mye selv. Men og denne skille mellom på en måte vesentlig endring og mindre endring, det er jo et sånn flytende, vanskelig område som, ja, uansett hva vi skriver i en veileder internt, så kommer spørsmål opp for første møte etterpå. Kan vi gjøre dette, men ikke dette? Ja, nei, det er jo helt sikkert løpende vurderinger man gjør. Og selv om vi er på en måte veldig sånn detaljnivå nå, og det kanskje virker rart når vi skal snakke om strategisk porteføljestyring, så har jo likevel dere som har hatt innledninger i dag understreket at ved små, eller i hvert fall veldig stabile porteføljer, så blir jo på en måte de strategiske vurderingene også gjort på ganske mikronivå. Endringene gjøres der, så derfor så tenker jeg likevel at det er et relevant spørsmål i denne sammenhengen da. Hvor man jo faktisk må gjøre de strategiske vurderingene såpass tett på og i de små detaljene da. Skal vi se, da lurer jeg på om vi hadde fått dine spørsmål til, men jeg vet ikke om du ville si noe først, Ingvild, til dette? Til spørsmål om vesentlige endringer eller endringer og revisjon. Forholder vi oss til, jeg tror det kom her i en lenke til NOKUTs uttalelse om hva som utgjør vesentlige endringer. Så det forholder vi oss til. Hvis den endringen som studieprogramleder og dekan ønsker å gjennomføre er på den lista, for eksempel endre navn eller overordnet læringsutbytte, så kaller vi den revisjon, og da må de gjennom på et fullt kvalitetssikringsløp i flere steg, mens mindre endringer enn det, det gjør vi årlig når programbeskrivelsen på en måte uansett kvalitetssikres da. Og til det med ekstern representasjon der, så er det jo mye likt fra det Øyvind og Kjetil sier. Vi har bransjeråd per studieprogram, så noen representanter fra arbeidsliv, relevant arbeidsliv tilknyttet hvert program, som møtes årlig, også i de årene hvor det ikke er periodisk programevaluering. Og de gir jo også innspill på et studieprogramnivå, da, ut fra deres perspektiv.
Takk skal dere ha. Da nærmer vi oss slutten av dette seminaret. Jeg vil særlig få takke de fire innlederne våre, og spesielt dere tre som stiller opp fra sektoren. Det setter vi veldig stor pris på, at dere har delt deres erfaringer både med oss og andre kollegaer i sektoren om deres erfaring med strategisk porteføljestyring. Så vil jeg selvfølgelig takke alle dere som har sett og hørt på i dag, og for de gode spørsmålene dere har kommet med. Dette er jo som sagt det fjerde og siste seminaret, og vi har satt veldig stor pris på alle dere som har fulgt med oss på alle fire seminarene og deltatt aktivt. Vi ser jo at det både har vært representanter fra de uakkrediterte høyskolene som skal gjennom tilsyn, men det har også vært ganske mange fra andre universiteter og høyskoler, så det har vært morsomt for oss å følge med på. Ja, og vi håper jo selvsagt at dere har hatt utbytte av både dagens seminar og de tidligere seminarene. Vi håper jo å kunne arrangere flere seminarer til våren, og vil jo gjerne ha innspill til forslag til tema hvis dere har noe på hjertet. Og så vil vi minne om at vi kommer til å sende et kort evalueringsskjema til dere på e-post, som vi jo veldig gjerne ønsker at dere svarer på. Helt til slutt i dag så skal Eva gi litt mer praktisk informasjon til de institusjonene som skal gjennom tilsynet i 2023, så jeg vil be de av dere som er fra de uakkrediterte institusjonene om å holde linjen litt til, mens dere andre selvsagt har anledning til å logge av. Så vil jeg si på gjensyn. Vi ses forhåpentligvis igjen.